Sofie, Jakob venter utenfor. Sofie, du nærmer du skal hit da. Vi skal snart inn I operasjonssalen. Det kan godt hende noen grupper dette. Du har ikke sett noen på lenge, og det åpenbart at den blir som meg. Jeg klarer det ikke. Hvorfor ikke? Jeg ikke meg selv her. Jeg vil ikke at han skal se meg sånn. Nei. Jeg skal komme meg gjennom dette selv. Og jeg skal klare meg. Det kan du si til han. Vi venter om 10 minutter. Det er fint vær I dag, da. Jeg liker henne. Jo, men alt ok? Ja, Jakob. For fjerde gangen I dag. Jeg har det helt fint. Jo, men jeg vil bare at du skal vite noe. Jeg støtter deg uansett hva du føler eller tenker om ting rundt deg. Ok. Jeg vet, det høres rart ut, men du kan være jævla sinnet rundt meg. Jeg klarer meg. Nei. Hvis du føler at du ikke helt ok, så jeg her for deg. Skjønner du? Ja, men jeg skjønner ikke hvorfor du tar dette opp nå. Jo, eller jeg føler bare du har vært litt sånn borte I det siste. Skjønner du?
Bare gå. Forsvinn. Jeg har trygge henne ved meg. Du er ingen. A city drowned in God's black tears.